En av mange ting som jeg har valgt å forbedre den uka her, er... Jeg har bestilt mat på internettet. Tips! Få deg en caps! Noen av dere husker kanskje at jeg kjøpte denne her for ikke så lenge siden, og det er på dager som dette her, når man bare ruller ut av senga, ser helt jævlig ut på håret, for jeg tok hårkur i går, men må ut blant folk. Da, en caps som er basic og sitter alright. That's what you need. Matvarer inn i mitt hus. Velkommen til en ny video. Så jeg har nok en gang prøvd meg på litt middagsplanlegging for uka, men på litt chillere vis, hvis det går an å si. Nå skal jeg rydde inn dette her, og så skal jeg komme meg på mølla og løpe litt 4x4 før jeg skal ha en liten live-trening, Zoom & Move. Så da må jeg raske på, altså, hvis jeg skal rekke det. Nesten litt sånn der, jeg tror ikke jeg rekker det, men så tror jeg rekker det likevel. Og da, vet du, da kjenner man at man lever. Ja. For sånn er dagene om dagen. Når det er det man får av hverdagsspenning. Det sier vel mest om meg, egentlig. Alright, vi er godt i rute. Det tar ikke så lang tid å løpe 4x4, vet du. Så ofte tenker man sånn, åh, skal jeg orke det nå, at det er så omfattende? Men egentlig, så er det jo bare løp i 16 minutter, ish. Og så har jeg 2 minutter pause mellom hvert drag. Hvordan sko løper dere med? Jeg løper med de her. Litt sånn barfotlignende sko, egentlig. Og det er det jeg liker best når jeg løper intervaller på mølle. Jeg har hatt et par hviledager, og ladet godt opp i helga. Så nå kjenner jeg at det blir digg å løpe litt. Så jeg kommer i gang, og så ses vi etter første draget. One down, 3 to go. Hvis dere har lyst til å vite mer om hjemmebølla mi som jeg bruker nå, sko, fart og ikke minst teknikk, så kommenter under her. Så kanskje vi snakker litt mer om det i en annen video. Men nå skal jeg få dette her gjort. 40 sekunder til neste intervall. En tørr topp og kjøre i gang med Zoom & Move. Strekkes opp mot taket. Setter ned beinet, trekker det inn mot midten, skyver det opp igjen. Tusen takk for i dag. Ha det! Det var en god start på dagen, må jeg si. 4x4 intervaller og en nydelig live-økt med Zoom & Move-gjengen min. Jeg er så god om dagen, for jeg prøver å drikke minst 2 sånne her hver dag. Hard stående ved senga, liksom begynner å hugge innpå når jeg våkner. Funker som bare det. Dette her er jo dagens andre. Alright, da skal jeg dusje litt og sånn, og prøve å ordne all of this. Og så skal jeg lage en skikkelig digg lunsj, det må dere være med på. Jeg er så sulten. Når jeg lager mat til meg og mitt, og liksom sånn i farta på en måte jeg liker, da er jeg i mitt ess. Så nå tenkte jeg skulle vise dere en digg lunsj som dere også kan lage hjemme. Og det er en slags spansk tortilla-inspirert lunsj. Du trenger altså litt grønnsaker som du har lyst til å slenge opp i. Det er ikke noe must, men jeg har liksom det her fra tacoen i helgen, så det skal jeg bruke. I tillegg så trenger du poteter, gjerne ferdigkokte, sånn som jeg har her. Og så trenger du da egg. Det er jo en essensiell del. I tillegg så må du ha litt salt og pepper. Og litt melk. Så nå har jeg satt på panna med litt olje. Og oppi der så skal jeg slenge oppi da et par poteter. Altså poteter, det er en fantastisk grønnsak. Ja, det er jo faktisk en grønnsak. Den inneholder lite kalorier for de som er opptatt av sånt nå, men masse bra næring og en helt fantastisk kilde til karbohydrater.
Så nå skjærer jeg opp cirka, ja, hva er det da? 4 poteter. Jeg går for 6 egg. Jeg skal ha 3 i dag og 3 i morgen. Så pisker vi disse litt. Og mens jeg pisker, så kan jeg dele noen av tipsene og tingene som gjør det lettere for meg nå, i det jeg skal nok en gang prøve å bli bedre på middagspreppen. Det første er jo da å bestille varer hjem. I tillegg så har jeg nå lagt dette ansvaret over på kjæresten. Jeg er veldig sånn, skal fikse alt selv. Men jeg skjønner at det har jeg ikke egentlig kapasitet til. Så nå har jeg middagsansvar mandag til torsdag, og så har han ish fredag, lørdag og søndag. Og oppskrifter jeg kjenner fra før, det har vi jo snakket om. Det tror jeg er ganske viktig. Så lærte jeg også sist at jeg må undersøke i litt større grad hva kjæresten min Simen liker. Han er jo en litt sånn kresen type, men det tror jeg jo flere av gutta er. Så jeg prøver på en måte å finne en sånn gyllen middelvei der jeg sniker inn litt greens og ting han kanskje ikke digger så mye. Samtidig som han liker det, hvis du skjønner. Og så fikk jeg et sinnssykt godt tips fra en som følger meg. Buy me a pie. Som hvis nok er en sånn dritenkel handleliste-app som snakker med partneren, hvis han eller hun også har den appen. Sånn, da har jeg fisket det. Oi, slapp av nå. Nå er potetene i full fyring her. Potatoes. Stek oss. Så var det litt salt og pepper oppi her. Lalalala. Du tilsetter det krydderet du vil, altså jeg tok opp i litt estragon i tillegg, og så rørte jeg sammen og blandet med grønnsaker, potet og nå denne eggeblandingen da. Altså det ser jo nydelig ut. Legg på et lokk, og så lar du det chille, og så begynte jeg på middagen, så da bare skjærte jeg på litt løk og litt hvitløk, sånn at jeg hadde det klart. Fikset altså litt koriander, så blander jeg det etter hvert med hakka tomater og karbonade der, og vipps, så har jeg da klar denne tomatsausen, kjøttsausen. Og jeg må jo nevne at jeg slank på litt ost på den amuletten, altså, oh my god, så godt. Spinat i bunnen av tallerkenen, det er en fantastisk grønnsak, før jeg deretter, altså se på dette her dere, før jeg deretter tok meg en real slice av denne herligheten av en omelett, avsluttet med salt, og voilà! Masse mat igjen! Nydelig! Denne har vi noen dager, vet du. Denne har jeg, en dag eller to, vet du kanskje. Kommenter gjerne under her hvis dere liker å se meg litt på kjøkkenet. Jeg er jo som sagt ikke noe superwoman der, men jeg går virkelig inn for å bli bedre, og jeg har jo liksom noen triks up my sleeve. Nå skal jeg spise, jobbe litt, og så skal vi mekke litt middag og sånn, så ja, jeg sjekker innom når jeg sjekker innom. Men altså den lunsjen her, try it. Hvis det var noen tvil, så gikk jeg tilbake og hentet den andre halvdelen. Oh yes, spiser ikke bare en kvart omelett. Nå er det snart klar for servering, og alle gleder seg. Hva er det sin? Slapp av. Det som er litt artig i dag er å lage min variant av spagetti og kjøttdeig. Og som jeg nevnte i forrige video, så har det blitt en del raske løsninger i det siste. Så vi har egentlig brukt denne her. Så ja, det er vel ikke det verste man kan bruke, men samtidig, her får vi mye. Og så er det noen da. Som vil ødelegge. Jeg vil ikke ødelegge, men jeg tror bare at du kommer til å bli veldig positivt overrasket. Og jeg tror også at du representerer veldig mange menn der ute som liksom nekter å spise grønnsaker de ikke liker. Men jeg tror at når du får smake dette her, så kjenner du at, oi, dette var godt. Veldig generaliserende. Ja, men nå... Produserende, egentlig. Så nå skal vi smake, og du skal være helt ærlig. Hvis du ikke liker det. Jeg kan være ærlig på at det er mye bedre. Ja, men du må glemme den nå. Dette er en hverdagsmiddag, og du skal kose deg. Nå viser du den siden du egentlig ikke pleier å vise. Nei, det gjorde jeg ikke. Her har vi et regime. Hvis jeg ikke gjør som hun sier, så er det smekk. Du skal ha spagetti, du skal... Simen! Jeg synes du ser nydelig ut, jeg. Gjør ikke det. Det er over til at de smaker. Ja, det smaker kjøttdeig med tomatsaus, linser, løk. Og kanskje et hint av hvitløk. Han tar mer? Ja, det er mer, jeg. Du tok mer? Jeg er helt ærlig å gi et smake spagetti og kjøttdeig. Men det smaker ikke sånn kjøttdeig-saus som det er med spagetti. Men linser, som du egentlig er veldig skeptisk til, det gikk an i retten. Ja, det smaker ingenting. Nei, ikke sant? Det gjør ikke det. Nei.
bra. Mens, så terningkast. Hverdagsmat? Ja. Hvis vanlig spagetti er 4-5, så kanskje... Altså med dolmiosausen? Med dolmiosausen, så vil jeg gjerne si kanskje en 3. En 3. Nå er jeg veldig sulten, så jeg har lyst til å spise. Takk. Takk for i dag. Vi snakkes. Hei. Takk for bloggen.